Og velkommen tilbake til en ny video. Jeg tenkte jeg skulle vise dere mine antrekk nå en del dager fremover her i Italia. Så dagens første, i dag er det søndag, så vi starter her, og så kommer jeg sikkert å vise dere til fredag, dagen før bryllupet. Dagens første antrekk, som når vi skal ut på sightseeing nå, det er den toppen her fra Lindex, og så kan jeg ta smykkene. Det er øredobber fra Bjørklund, solbriller fra Reserved. Oi, her var det sko. Skjørt fra Kapal, veske fra Chanel og superkomfortable sandaler fra Bianco. Så det er dagens antrekk til å vandre rundt. Deilig. Til å vandre rundt i byen i 30 grader ish. Så ses vi sikkert igjen i kveld for et nytt antrekk. Det er skiftet, og kveldens antrekk er... Nei, ikke gå ned. Ok. Hårspenner fra Dark Department. Øredobber fra Baival Vestreng. Kjole fra Kapal. Veskene fra Chanel, og så er kameraet mitt her. Og sko fra Kastamir. Solbriller fra... Solbriller fra Tapsjø. Da var det mandag, og vi har kommet oss til Pinetto. Og dagens reiseantrekk, hva er det her? Skal vi se. Hårspenner fra Bjørklund. Smykke fra Baudia. Klokke fra Galt. Den kjolen her fra Gud Naked. Stråviske fra Lindex og sandaler fra Sara. Nå kommer jeg ikke langt nok unna her til å vise dere heller. Men sånn er det. Godt mulig å ta på meg det samme til middag i kveld. Men hvis det skifter, så skal jeg vise dere det antrekket også. Da var det kveldens antrekk. Jeg har på meg hatt som jeg kjøpte i Roma i fjor. Jeg har øredobber og smykke fra Paulea. Veldig fint nytt fancy leppestift fra ESL. Topp og skjørt fra Lindex, veske fra Farrow, armbånd fra Baule, klokke fra Gant, og sandaler fra Sara. Så det er middagsantrekket. Jeg tror nok at de neste dagene så blir det nok bare kveldsantrekk, fordi det blir liksom bikini på stranda, og bare sånn lette plagg til frokost og lunsj og sånn. Så da blir det kveldsantrekk de neste dagene. Men jeg håper det går fint. Da, hva er det? Er det tirsdag? Ja. Tirsdag kveld. Og kveldens antrekk er solbriller fra Lindex, armbånd fra Baulea, øredobber fra Baulea, kjole fra Floyd, veske fra Sara og sko fra Reserved. Vi tar hele antrekket da. Da var det onsdag kveld. Og kveldens antrekk ser sånn her ut. Nå blir det speil igjen. Solbriller fra Reserved. Øredobber og smykke fra Baulea, topp fra Lindex, skjørt fra Miss Maya, veske fra Farrow, armbånd, Baulea klokke Gant, og de sandalene her. Jeg vurderte de, men det ble de litt nettere. Så sånn. Se kveldens middagsantrekk ut. Jeg tenker jeg viser dere morgendagens antrekk også. Da var det torsdag, og så å si alle gjestene har kommet, vi mangler noen få, som kommer i morgen og i kveld. Og jeg tenkte at jeg skulle vise dere det siste antrekket for denne videoen. Det er mitt antrekk til første dagen av bryllupshelga vår, egentlig. Bryllupet starter jo egentlig ikke, det er jo kveld på lørdag, men det startes ikke ordentlig før morgen, føler jeg. Men vi skal ned og spise middag alle sammen. Og nå er vi sånn cirka, ja, nærmere 30 pers her. Men jeg har smykke og øredobber fra Bjørklund, samme hårspenne. Jeg har kjole fra H&M, som jeg synes er så sykt fin. Den beveger seg sykt fint. Veske fra Sara, og sandaler fra Reserved igjen. Så det er det siste antrekket for denne videoen. Jeg håper dere likte den, dere ble litt inspirert om dere skal på ferie, kanskje. Og ja, gi videoen gjerne en tommel opp om du likte den. Og kommenter gjerne hvilket antrekk som er din favoritt, og så håper jeg ser deg i neste video.